Da det veldig hyggelig å kunne ønske velkommen til dette webinaret som arrangeres i et samarbeid mellom Finansforbundet og Norsk Klimastiftelse. Og hjertelig velkommen til alle dere som har meldt dere på, og også hjertelig velkommen til vår innleder Martin Skanke. Og dette webinaret det en del av prosjektet med det veldig lange navnet «Hva bør ansatte, investorer og kunder vite om EUs Green Deal, klimarisiko og finansmarkedet?» Og prosjektet det støttet av Finansmarkedsfondet, og hjertelig takk for det. Mitt navn Anne Hjortveit og nestleder i Norsk Klimastiftelse, som Norges grønne tankesmie. Og vi samarbeider da mye med Finansforbundet, som organiserer rundt 32 000 medlemmer fra omlag 300 bedrifter. Og temaet i dag det hva vil klimaendringene og energiomstillingen bety for finanssektoren og investorer? Og hvordan kan EUs Green Deal og taksonomi komme til å påvirke energiomstillingen? Begge deler ganske store spørsmål. Og så skal vi også innom dette, det fare for brå korreksjoner og til og med krakk i klimaendringenes og energiomstillingens tid. Og innleder i dag, som jeg nevnte, det jo da Martin Skanke, og det en mann med veldig mange hatter og med utstrakt erfaring og veldig stort overblikk. Og Martin styreleder i det internasjonale FN-støtta investornettverket, PRI. I tillegg så han da medlem i TCFD, som Task Force on Climate-Related Financial Disclosures. Så leder han da det offentlige utvalget. Han leder det offentlige klimarisikoutvalget, som la fram sine vurderinger i 2018, og leder også ekspertutvalget for regjeringen, som vurderte oljefondets klimarisiko, og den rapporten ble lagt fram i fjor. Som om dette ikke var nok, nå han i gang og leder regjeringens klimautvalg 2050, som skal vise hvordan dette landet kan bli praktisk talt uten menneskeskapte klimagassutslipp da i 2050. En stor jobb. Så var han med på å bygge opp Finansdepartementets avdeling for formuesforvaltning, som han senere ledet, og da med ansvar for oljefondets investeringsstrategi. Bare for å nevne noe, så her det mye kompetanse i rommet. Og nå du her, Martin, på webinaret i regi av oss, og du skal holde en fyldig innledning, og så har vi rom for en god del spørsmål etterpå. Vi har fått inn en del spørsmål allerede, men det bare for dere som har meldt dere på, og så skrive inn i chatten de spørsmålene dere vil stille til Martin. Og ikke nøl med det, når man har han her, så det lurt å spørre, så bare skriv inn. Og husk også at opptaket fra dette webinaret og presentasjonen til Skanke, den sender vi ut i løpet av morgendagen til alle dere som var meldt på. Så da det bare å si velkommen til deg, Martin Skanke, og ordet ditt. Tusen takk for det, Anne. Takk for invitasjonen til å komme hit og snakke om et av mine favorittemaer, nemlig klima og finansmarkedene. Så egentlig så er dette to problemstillinger som henger litt sammen. Det ene hvordan kan klimapolitikk og klimaendringer påvirke finansmarkedene, det vi kaller klimarisiko. Men det andre hvordan kan finansmarkedene påvirke klima. Og det er jo et viktig spørsmål, fordi finansmarkedene er helt sentrale i en markedsøkonomi. Det er jo finansmarkedene som sørger for at bedrifter får kapital. Og det er finansnæringen, banker for eksempel, avgjør jo hvem som får lån. Så hele den finansieringen av omstillingen til en lavutslippsøkonomi går jo gjennom finansmarkedet. Så det er veldig viktig å skjønne hvordan finansmarkedet kan påvirke denne omstillingen til en lavutslippsøkonomi. Og hva er samspillet mellom klimapolitikken og hvordan finansmarkedene arbeider. Dette er sikkert veldig kjent for mange av dere, men det er nyttig bare å minne seg selv om at vi, når vi snakker om klimarisiko, så snakker vi ofte om to typer risiko. Det ene fysisk klimarisiko, altså virkningen av at klima endrer seg. Og det andre overgangsrisiko, all den risikoen som knyttet til overgangen til et lavutslippssamfunn. Og her det viktig å tenke bredt nok. Når det gjelder klima, fysisk klimarisiko, så Anne nevnte at jeg ledet dette såkalte klimarisikoutvalget. Vi var veldig opptatt av det vi kalte indirekte fysisk risiko. Ikke bare fysisk risiko for Norge av at klima endrer seg i Norge, men risiko for Norge av at klima endrer seg i andre land. Det kan påvirke for eksempel produksjon av matvarer globalt. Det kan igjen påvirke forsyningskjedene til næringsmiddelindustrien.
Sånn at den fysiske klimarisikoen handler ikke bare om klimaendringer i Norge, men det handler om hvordan klimaendringer globalt kan treffe Norge og norsk næringsliv. Og her er utfallsrommet fortsatt stort. Jeg skal si litt mer om dette etterpå, men i noen grad kan det være sånn at det er en avveining mellom, eller noen scenarier gir mye fysisk klimarisiko, andre scenarier gir mer overgangsrisiko. Hvis vi ikke får til en omstilling, så får vi mye fysisk klimarisiko, men ettersom det ikke er noen omstilling, så vil heller ikke mye av denne omstillingsrisikoen materialisere seg. Omvendt kan vi få en mye strammere klimapolitikk som vil avhjelpe den fysiske risikoen, men det kan føre til mer overgangsrisiko. Og dette er reflektert i mye arbeid som har kommet de siste årene. Og jeg vil si at dette er kanskje et av de områdene hvor ting har endret seg en del etter at klimarisikoutvalget kom med sin rapport i 2018. Det er jo ikke så lenge siden 2018, men i denne sammenhengen føles det som en evighet siden, for det har skjedd så mye siden 2018. Og det en av de store endringene er altså at det har blitt mye mer oppmerksomhet om veien til nullutslipp. Det er ikke helt likegyldig hvordan denne omstillingen skjer. Og dette har vært et sentralt arbeidsområde for noe som heter NGFS. Klimaområdet er jo et område med ekstremt mange akronymer, og dette er et av dem. Network for Greening of the Financial System. Dette er et samarbeidsorgan for finanstilsynsmyndigheter og sentralbanker i G20-landene, eller egentlig har det nå gått mye videre enn det også. Så det er en hel rekke sentralbanker og finanstilsynsmyndigheter globalt som samarbeider om å forstå hvordan klimaendringer og klimapolitikk kan påvirke finansmarkedene. Og det scenario de er redde for er selvfølgelig et scenario hvor vi skal få en plutselig brå omlegging av klimapolitikken som fører til plutselige endringer i markedets forventninger, plutselige endringer i prisingen av finansielle aktiva, og som dermed også kan påvirke finansmarkedene negativt. Så det er dette finanskrisescenario. Så fra et rent klimaperspektiv så spiller det jo ikke så stor rolle kanskje om vi får en tidlig og gradvis omstilling eller en sen og veldig brå omstilling. Begge disse forløpene kan jo gi oss totale utslipp som gjør at de fysiske klimaendringene blir håndterbare. Men fra et finansmarkedsperspektiv er det ganske stor forskjell på de scenarioene. Det å få en veldig brå omlegging av klimapolitikken kan altså føre til mye finansiell ustabilitet og problemer for finansnæringen. Så derfor etablerte NGFS disse fire scenarioene som er illustrert her, med og et tydeligere skille mellom det de kaller orderly og disorderly transition. Og jeg tror dette er ganske viktig å tenke og som har i bakhodet når man tenker på ulike klimascenarioer. Ofte så ser disse scenarioene veldig sånn glatte ut og gir en veldig gradvis styrt forutsigbar overgang til et lavutslippssamfunn. Men virkeligheten er jo ikke alltid sånn, og jeg skal si litt mer om det etterpå. Jeg tror en ting som etter hvert begynner å bli klart er imidlertid at det er ikke så veldig mange gradvise måter igjen å nå klimamålene på. Hvis vi skal nå klimamålene, så trengs det en svært sterk omlegging av politikken. Så vi kan si at denne nederste gunstige kvadranten her, med en orderly transition, en velordnet gradvis overgang som også når klimamålene, begynner kanskje etter hvert å komme utenfor rekkevidde. Så det er mulig at virkeligheten er slik at all vellykket omstilling, eller all det å nå klimamålene i seg selv, vil føre til ustabilitet. Dette er noe som finansmarkedene må ta på alvor, og som finanstilsynsmyndighetene etter hvert tar på stort alvor. Og alle, hvis noen av dere er engasjert i
styre og stell i finansvirksomhet og har noe med finanstilsyn å gjøre, vil dere vite at finanstilsyn også har begynt å stille finansinstitusjonene mange spørsmål om hvordan de er eksponert mot klimarisiko. Klimarisiko kan jo treffe virksomheter på veldig mange ulike måter. Og Anne nevnte at jeg sitter i denne såkalte Task Force on Climate-Related Financial Disclosures, TCFD. Vi har utarbeidet et rammeverk for rapportering om klimarisiko, som jeg skal komme tilbake til. Men vi prøvde også å se litt på hvordan kan vi få mer systematikk inn i vurderinger av klimarisiko på virksomhetsnivå. Så dette er et skjema som jeg tror kan gjøre det lettere for folk å sortere litt ut virkninger og se på hvordan kan overgangsrisiko og fysisk risiko treffe selskaper, og ikke bare risikomessig, altså nedsiderisiko, men også på når det gjelder investeringsmuligheter. For det er klart at i omstillingen til et lavutslippssamfunn vil det også være veldig mange investeringsmuligheter. Så dette er jo en type rammeverk som jeg tenker finansnæringen kan bruke i for eksempel i kreditgivningsprosessen for å forstå hvilke typer klimarisiko som ligger i de lånekundene dere har, eller for en aksjeanalytiker å skjønne risiko som ligger i en forretningsmodell. Og dette gjenspeiler jo litt da hvordan klimarisiko skal vi si, fordeles gjennom finansmarkedet. Så klimarisiko påvirker jo verdiskapingen i de ulike prosjektene som selskaper har investert i. Her er det jo illustrert med stort sett sånne fossilprosjekter, men det er jo vanskelig, det er jo viktig å være klar over at klimarisiko kan treffe alle typer prosjekter. Den klimarisikoen aggregeres jo på en måte opp, altså klimarisiko på prosjektnivå aggregeres jo opp til selskaper, og så fordeles den på investorer gjennom finansmarkedet. Og Anne nevnte at jeg ledet dette utvalget som så på klimarisiko i oljefondet, så de som er interessert i å lese mer om hva nå nyere finansforskning sier om akkurat dette, kan gå der. Vi prøvde å gi en oppsummering av på en måte, det som finnes her i dag av stoff om hvordan klimarisiko er priset i finansmarkedene og hvordan den kan treffe finansmarkedene. Men en viktig innsikt her er å skjønne at det er litt forskjell på klimarisiko på selskapsnivå og på investornivå. Så vi vet at karbon er feilpriset i den forstand at vi slipper ut alt for mye CO2. Så i den forstand kan du si at det er for mye klimarisiko i det finansielle systemet. Men det betyr ikke at ikke markedet klarer å fordele den risikoen på en god måte. Sånn at i de finansielle aktiva, altså aksjer, obligasjoner og andre finansaktiva som omsettes i finansmarkedene, kan godt være riktig priset selv om de er eksponert mot karbonrisiko, som er feilpriset. For finansmarkedene er jo fremoverskuende og bygger inn forventninger om fremtidig prising, også av karbon. Så en viktig diskusjon er da, tror vi at markedene er i stand til å prise dette på en riktig måte? Og forskningslitteraturen peker vel i retning av at det i hvert fall ikke er systematisk feilpriset. Og det er det som er viktig fra et investorsynspunkt. En ting er, vil enkeltaktiva være feilpriset? Ja, det vil alltid være feilpriset. I hvert fall, risiko for feilprising hvis du ser på det i ettertid. Men spørsmålet er det noen systematisk feilprising som kan utnyttes i investeringssammenheng? Og det, altså en systematisk feilprising, og det der er vel forskningsrettaturen foreløpig peker i retning av at slik er det ikke. Så det er litt viktig å tenke at det er litt forskjell på at det er for mye klimarisiko i finansmarkedene, som er åpenbart, og spørsmålet om denne klimarisikoen er feilpriset eller feilallokert i markedet. Det er to forskjellige spørsmål. Og så er det etter hvert, som jeg sa, begynner å bli en viss litteratur om dette, og det finnes en hel rekke litteraturanvisninger i denne rapporten om klimarisiko i oljefondet, som kom i august for de som er interessert i å lese mer om dette. Men det er et spennende forskningsfelt, og
får si at av de forskningsarbeidene som vi siterte der, så vi nesten alle fra 2019 og 2020. Så dette jo et nytt forskningsfelt, og vi vil sikkert lære mer etter hvert. Denne figuren her kan jo egentlig ses på litt i revers. Så i stedet for å tenke på hvordan er det klimarisiko fordeles gjennom, aggregeres opp til selskaper og fordeles i finansmarkedene, så kan vi tenke på hvordan er det investorer gir kapital til selskaper som i sin tur investerer i prosjekter. Og hvilke kriterier bruker investorene for dette? For det er jo helt sentralt når det gjelder omstilling til et lavutslippssamfunn. Å skjønne hvordan den omstillingen skal finansieres. Og det er kanskje nyttig å tenke at et selskap i denne forstand egentlig er to ting. Du kan tenke på et selskap som en portefølje av noen underliggende prosjekter. Og du kan tenke på selskapet som en slags investeringsplattform som du investerer i for å få tilgang til verdiskapingen fra de underliggende prosjektene. Tenk på for eksempel da et oljeselskap som tenker å omstille seg til et energiselskap. Dagens oljeselskap vil jo være en plattform, men karakteren til de underliggende prosjektene vil gradvis endre seg i retning av mindre fossilt og mer fornybar energi. Som en investor kan du jo tenke, sett at du som investor ønsker å ha noe penger plassert i fossil energi og noe penger investert i fornybart. Da står du overfor mange alternative plattformer du kan velge for å gjøre den investeringen. Så en investeringsmulighet er jo å kjøpe et oljeselskap under omstilling, altså et selskap av type Equinor for eksempel, som har noe fossilt, eller ganske mye fossilt da, og noe fornybart. Å bruke det som plattform for å få tilgang til en portefølje av underliggende prosjekter som inneholder både fornybart og fossilt. Men man kan også investere noe penger for eksempel i Aker BP, som er et rent fossilselskap, og noe penger i Scatec, som er et rent fornybart selskap. Og i prinsippet få tilgang til en helt sammenlignbar portefølje av underliggende prosjekter. Så det er viktig å tenke at investorene kan bruke plattformer på ulike måter for å få tilgang til verdiskaping fra underliggende prosjekter og en prosjektportefølje med skal vi si, sammenlignbare egenskaper kan man i prinsippet få tilgang til gjennom investeringer i ulike selskaper. Så for en investor så er det egentlig to spørsmål da, som er viktige. Det ene er hvilke typer underliggende prosjekter ønsker jeg å være investert i? Og det andre spørsmålet er hvilke selskaper er de beste plattformene for å investere i disse prosjektene. Og dette er et viktig spørsmål for investorer, fordi vi vet at vi må omstille økonomien vår til et lavutslippssamfunn. Det vi ikke vet er i hvilken grad den omstillingen vil skje ved at eksisterende selskaper omstiller seg, eller ved at eksisterende selskaper bygges ned og nye selskaper bygges opp. Vil fremtidens energiselskaper være dagens fossilselskaper som har klart å omstille seg til å bli fornybare selskaper? Vil fremtidens bilprodusenter være dagens produsenter av fossilbiler som har klart å omstille seg og bli ledere innenfor elektriske biler? Eller vil nykommere som Tesla og andre ta plassen deres? Jeg tror et rimelig svar på det spørsmålet er at det vil være litt av begge deler. Noen selskaper vil klare å omstille seg, andre vil ikke klare det. Men for finansnæringen er det jo ekstremt viktig å prøve å danne seg en informert bilde av hvilke selskaper det er som vil klare den omstillingen. Hvis du er investor i et selskap og tror at det selskapet vil klare å omstille seg og tjene penger i en lavutslippsøkonomi, så vil du jo som investor være fornøyd med at det selskapet reinvesterer de pengene de tjener i dag i sin egen virksomhet. Men hvis du ikke tror at et selskap har omstillingsmuligheter, eller hvis du tror at det er andre plattformer som er bedre egnet for å få tilgang til fremtidens prosjekter, da bør du jo legge press på dette selskapet
for å øke utbyttebetalingene sine, redusere investeringer i eksisterende virksomhet, betale mer penger ut til aksjonærene, slik at man kan investere i andre plattformer som mer fremtidsrettede. Og det illustrerer den sentrale rollen finansnæringen har i dette grønne skiftet. Det finansnæringen som bestemmer hvilke selskaper som skal få finansiering og til hvilke vilkår. Så det veldig viktig å skjønne hvordan selskapene da vil håndtere den omstillingsutfordringen som vi står overfor. Og det bringer meg til dette TCFD-rammeverket. For det TCFD-rammeverket et rammeverk som laget for å gi svar på akkurat det spørsmålet. Vi skal ikke gå igjennom det i detalj, for tiden strekker ikke til. Det får bli et eget webinar en annen gang. Men som dere ser, så dette egentlig, jeg kaller det et rammeverk, men det 11 spørsmål fordelt på 4 kategorier. Det governance, altså styringssystemer, strategi, risikostyring og det som heter metrics and targets, altså hvilke type indikatorer brukes for å måle og styre klimarisiko. La meg bare nevne ett av disse spørsmålene, og det spørsmålet som kanskje vanskeligst, det har vist seg å være vanskeligst for de fleste selskaper å svare på, det siste spørsmålet under den kolonnen som heter strategi. Og der står det «Describe the resilience of the organization's strategy, taking into consideration different climate-related scenarios, including a 2-degree or lower scenario. Describe the resilience of the organization's strategy». Så dette har med robusthet å gjøre. Og det har med the organization's strategy å gjøre. Så hvordan, for å si det på godt norsk, så dette spørsmålet, fortell meg hvordan ditt selskap med din strategi vil tjene penger hvis vi lykkes i klimapolitikken. Det slik at dette selskapet bare vil tjene penger hvis vi mislykkes i klimapolitikken? Det det vi kaller en stresstest, og stressteste forretningsmodellen mot ulike utfall for klimapolitikken. Så vi går tilbake til den forrige plansjen. Så ser vi at spørsmålet ikke å describe the resilience of the company's projects. Det handler ikke om prosjektene. Det handler om selskapet som investeringsplattform. The organization's strategy. Hvordan ser fremtiden til selskapet ut? Og det nyttig kanskje å trekke inn det mange kjenner til, i hvert fall har hørt om, nemlig EUs taksonomi, som jeg ikke skal bruke mye tid på i dag. Men taksonomien et forsøk på å kategorisere økonomisk aktivitet i kategoriene grønt og ikke grønt. Så hvis vi tenker på dette veldig forenklede skjemaet taksonomien handler om prosjektene. Det handler om egenskapene ved økonomisk aktivitet. TCFD handler om selskapet og selskapets strategi. Taksonomien handler om øyeblikksbildet av aktiviteten som selskapet har. TCFD handler om fremtidsbilder. Det handler om selskapets strategi og planer fremover. Så en mulig måte for et selskap å uttrykke strategi på å si ja, i dag har vi x prosent av aktiviteten vår i tråd med EU-taksonomien. Og om 5 år så skal det være y prosent. Så når du bruker EU-taksonomien så skal du se på aktiviteten. Det ikke en taksonomi for selskaper, om selskaper grønne. Det aktivitet. Og et selskap kan ha mange ulike typer aktiviteter, og noen av dem vil være grønne, og andre vil ikke være grønne ifølge taksonomien. Så et selskap kan si for eksempel, ja, 32% av våre inntekter kommer fra aktiviteter som etter EU-taksonomien grønne. Og vårt mål at vi skal ha 50% grønne inntekter i 2030 for eksempel. Kunne være et mål. Så dette en ganske vesentlig forskjell på hva disse rammeverkene forsøker å si noe om. Taksonomien forsøker å si noe om en bestemt aktivitet grønn eller ikke. TCFD prøver å si noe om selskapet som investeringsplattform, og om selskapenes strategi robuste i overgangen til et lavutslippssamfunn. Og det å se på om
økonomisk aktivitet er i tråd med taksonomien eller ikke, kan være en indikator som man kan bruke for å se på om selskapet er i ferd med å endre sin forretningsmodell. Dette er mer en referanse. Altså, TCFD har jo ikke bare laget dette rammeverket med 11 spørsmål. Vi har laget masse supplerende materiale og som skal gi veiledning, for eksempel da om bruk av disse scenarioene, hvordan man bruker klimarisiko- og risikostyringssystemer. Så for de av dere som jobber med risikostyring og skal tenke litt på hvordan dere skal innarbeide klimarisiko i deres egne risikostyringssystemer, så kan dette være en god referanse, og også om risikoindikatorer for finansielle porteføljer. Så vi har skrevet om mange temaer i tilknytning til dette rammeverket, og alt dette ligger ute på nettsiden til TCFD. Og så vil jeg gjerne si litt grann om dette. Dette er jo et stort arbeid, heter The Inevitable Policy Response. Men der kom vi med en oppdatering i forrige uke, så jeg hadde lyst til å bare gi en liten smakebit på det. Dette arbeidet springer egentlig ut litt av disse problemstillingene som vi var opptatt av om orderly og disorderly transition. Veldig mye av de klimascenariene som finnes er laget ved at man tar utgangspunkt i at man har nådd et eller annet klimamål i 2050, og så tegner man en fin glatt kurve tilbake til dagen, til i dag, og sier at ja, da må omstillingen foregå på denne måten. Det er det som jeg her i anførselstegn har kalt backcasting. Du begynner på en måte med endepunktet, og så regner du deg litt tilbake til hva er det som må skje. Så det har mer krav å være en kravanalyse enn å være på en måte et scenario. Anne nevnte at jeg er styreleder i det som heter PRI, og vi fant ut at her ville det være nyttig for investorer å ha tilgang til modellering som kunne si noe om andre typer scenarioer enn disse veldig glatte scenarioene. Og det var klart mer forecasting. Begynne i dag og se, ok, sett at vi kommer med et sett med politikktiltak som får oss til å nå klimamålene, hvordan ville det spille seg ut? Og rent konkret så tenkte vi, ja, sett at etter Parisavtalen skal man jo melde inn nye og forsterkede mål hvert femte år. Så vi sa, ja, hva om det i 2025 meldes inn vesentlig sterkere og kraftigere virkemidler enn det vi har hatt til nå? Hva vil skje da? Og vi laget en analyse av det som er tilgjengelig, og jeg har tatt med nettadressen som dere kan fordype dere i. Men jeg tror det er to viktige ting. Det ene er vi hadde en grundig gjennomgang av hvilke restriksjoner som skulle legges på denne modellen da vi gjorde dette. Og vi ønsket ikke at modellen skulle for eksempel implisitt ha ekstremt høye karbonpriser. Så det var på en måte satt en begrensning på hvor høye de kunne bli i modellen. Slik at det var meningen var at dette skulle være en veldig stram klimapolitikk, men ikke helt urealistisk. Og det siste kullepunktet er også viktig. Veldig mye av de scenarioanalysene som finnes er laget på nokså sånn enkle modeller. Vi var litt mer ambisiøse og sa vi må tenke på samspillet mellom tre ting. Vi må tenke på både energimarkedene, som er styrende for utslippene. Vi må tenke på økonomi. Og vi må tenke på bruk av arealer. Og dette med arealer er veldig viktig, fordi at veldig mange klimamodeller og scenarioer kan for eksempel forutsette at det skal dyrkes veldig mye biobrensel til å erstatte fossile brensler, og i tillegg plantes veldig mye skog for å binde karbon. Men så skal vi jo i tillegg brødfø en voksende global befolkning som også blir rikere og som da etterspør mer kjøtt, som er mye mer landintensiv. Og så skal vi bruke store arealer til solkraftverk og andre former for fornybar energi. Så vi tenkte det regnestykket går ikke opp. Det er ikke nok arealer til at vi kan gjøre alle disse tingene samtidig. Og derfor
så integrerte vi i denne modelleringsarbeidet også en arealbruksmodell som gjør at vi ikke forutsetter mer bruk av arealer enn det som faktisk er tilgjengelig. Så jeg føler at denne modellen gir et mye rikere bilde av virkeligheten, og det er veldig mye ut fra modellen så kan man la trekke, skal vi si, utfall på både sektornivå og geografisk. Så dette ligger fritt tilgjengelig på våre nettsider, gratis for alle som vil se. Og så har vi lansert i forrige uke et nytt arbeid, hvor vi har bestemt oss for at noe av det mange av våre medlemmer, medlemsbedrifter, vi har jo 5000 medlemsbedrifter i 70-80 land nå, og mange av dem her i Norge. Og noen av dere jobber sikkert i bedrifter som er medlemmer av PRI. Men det de etterspør er jo også informasjon om hvor er klimapolitikken på vei. Så for å møte den etterspørselen så har vi brukt litt av det samme modellapparatet til å utvikle noen scenarier. Det ene scenario er det vi kaller required policy scenario. Det er egentlig mer en sånn klassisk kravanalyse. Men vi har også laget et forecast som er en fremskrivning basert på annonsert politikk. Ikke vedtatt politikk, men løfter som er gitt nå senest i forbindelse med klimatoppmøtet i Glasgow. Og det er jo i og for seg nokså oppløftende. Jeg vil si at de løftene som ble gitt i Glasgow, hvis de gjennomføres fullstendig, så predikerer modellen en oppvarming på 1,8 grader. Så det er jo ikke et katastrofalt utfall, men det er ikke 1,5. Men det må jo sies at veldig mye av disse løftene er jo ikke konkretisert, og det er jo ikke på en måte vedtatt politikk. Så hvis vi bare skulle basere oss på vedtatt politikk, så ville temperaturøkningen bli vesentlig høyere enn 1,8 grader. Det vi gjør da er at vi har laget det som heter en quarterly forecast tracker. Så hvert kvartal så prøver vi å samle alt som annonseres globalt om gjennomføring av klimapolitikk. Så ser vi på hva er det som er relevant for de scenariene som vi har laget. Hva er troverdigheten til det som er annonsert? Og så får man på en måte en score. Og den scoren sier noe om burde vi oppjustere eller nedjustere temperaturutfallene basert på ny informasjon. Og dette er den siste, eller siste og siste, det er vel egentlig den første, eller kanskje andre vi laget. Dette kom altså forrige uke. Så dere ser at i det siste kvartal så kom det altså 53 ulike nyheter om klimapolitikk i de landene som vi følger, som er ment som vi har ansett å være relevante for å vurdere om vi når disse klimamålene. Og 43 av dem er det vi kaller bekreftende, med andre ord, de er i tråd med målene. Og så er det noen få som er litt mer ambisiøse enn målene, altså gode nyheter. Og så er det noen som er litt dårligere, så dårlige nyheter. Så det er i USA og Brasil, så i USA er det litt lavere takt i byggingen av solpaneler på grunn av mangel på råvarer. Og det er også en rettsavgjørelse knyttet til EPA, altså det USAs miljødirektorat, og deres evne til å innføre eller støtte opp om ny politikk. I Brasil er det noen negative nyheter knyttet til regnskog, for eksempel. Så, men meningen er at dette skal være en kvartalsvis tracking på ny politikk, som gjør det mulig da å se hvor er vi på vei. Og det tenker jeg kan være nyttig også for finansnæringen, og på en måte å se hvilke type scenario er vi på vei mot. Så dette er da lansert, og igjen fritt, gratis tilgjengelig på PRIs nettsider som en public service. Men dette er et arbeid som jeg tror veldig mange i finansnæringen også vil tenke er veldig nyttig.
Og helt til slutt bare si litt om dette initiativet. Igjen, forferdelig mye akronymer, GFANZ. Dette er altså The Glasgow Financial Alliance for Net Zero. Som dere vet, så er det veldig mange initiativer nå knyttet til netto null forpliktelser for både det vi kaller asset owners, altså livsforsikringsselskaper og andre fond, for investment managers, altså forvaltere, og en hel rekke andre grupper. Og GFANZ er en paraply på en måte over dette. Og her blir det nå investert betydelige ressurser i å bygge opp et sekretariat og med skal si, mye kraft til å hjelpe medlemmene som er, og medlemmene i disse organisasjonene er jo da finansinstitusjoner. Og dere ser de hovedarbeidsområdene her. Jeg tenker at det vesentlige her er det som står i midten, Real Economy Transition Plans. Og samspillet mellom dekarbonisering av den underliggende realøkonomien og dekarboniseringen av porteføljene som finansnæringen holder. Det er jo lett for et enkelt finansselskap, et fond, å dekarbonisere ved å laste karbonrisiko over på andre investorer gjennom å selge ut aksjer i fossilsektoren. Men det gjør jo ikke at karbonrisikoen blir borte fra det finansielle systemet, den bare flyttes et annet sted. Så det har vært et sentralt prinsipp i arbeidet til denne alliansen at man skal bidra aktivt til dekarbonisering av det økonomiske systemet. Og en av måtene dette skjer på er jo gjennom eierskapsutøvelse. Og det er støttet opp av det som står den tredje blå linjen her, som heter Sectoral Pathways. Og her er det jo kommet et viktig arbeid fra noe som heter TPI, Transition Pathway Initiative, kom i februar. Men det er laget da sektorvise globale planer for dekarbonisering. Det er jo ikke slik at vi kan dekarbonisere alle sektorer parallelt. Noen sektorer ligger ganske godt an i løpet og kan dekarbonisere med eksisterende teknologi. For andre sektorer, sånn som internasjonal luftfart og skipsfart, så er det mye mer krevende å dekarbonisere. Det er også en del type industriprosesser som er vanskeligere å dekarbonisere. Så det er veldig viktig når vi måler selskapenes innsats her, at vi måler det mot en relevant referanse. Så disse sektorvise transisjonsplanene er da ment å være en sånn relevant referanse som investorer og långivere kan bruke for å vurdere om et selskap har en omstillingsplan som er i tråd med netto null. Og det knytter tråden tilbake igjen til TCFD-rammeverket og disse omstillingsplanene som kreves der. Tenker for en investor så er det jo da nyttig å vurdere om et bestemt selskap har et utslippsmål som er i tråd med relevante sektorreferanser. Så alt dette bindes nå sammen til på en måte et overordnet system hvor vi ser sammenhengen mellom realøkonomien og det finansielle. Så dette er, vil jeg si, et vesentlig initiativ. Vi i PRI putter mye ressurser inn i dette. Andre samarbeidspartnere putter mye ressurser inn i dette. Og jeg tror dette vil være på en måte et kraftsentrum for finansnæringen i årene fremover. Og sørge for at alle medlemsbedriftene vi har får relevant hjelp og støtte til å skjønne hvordan de skal forholde seg til den omstillingen. Så da tror jeg sier takk for meg, og så tror jeg vi åpner for noen spørsmål. Ja, tusen takk skal du ha, Martin Skanke. Nå kan du bare komme og sette deg her, for det er kommet inn spørsmål til deg. Men først og fremst, bare for å nevne det, så tenker jeg jo at det, etter å ha hørt det du sa nå, så får man jo et inntrykk av hvor essensiell finansnæringen er når det kommer til omstillingen, hvis man skal se det helt overordnet her. Ja, jeg tror det er riktig, men jeg tror det er veldig viktig at vi husker at finansnæringen lever ikke i et vakuum. Finansnæringen tar dette på alvor så lenge det er troverdighet til klimamålene. Så det er et veldig viktig samspill mellom klimapolitikk og finansnæringen. Jeg sa jo tidligere at finansnæringen, og i hvert fall investorer, når du skal verdsette et selskap for eksempel, så tenker du jo på fremtiden, og du tenker på forventninger.
Og en måte å tenke på dette er at finansnæringen kan forsterke virkningen av klimapolitikken. En god sirkel er at det er høy troverdighet i klimapolitikken, som gjør at folk forventer også strammere klimapolitikk i fremtiden. Det endrer hvordan folk investerer i dag, for de vil tilpasse seg til strammere reguleringer i fremtiden, slik at denne stramme politikken blir på en måte selvforsterkende. Du får masse drahjelp fra adferdsendring hvis det er troverdig at politikken vil bli strammet til i fremtiden. Men dessverre motsatt, hvis klimapolitikken mister troverdighet, hvis det ikke er troverdig at klimapolitikken vil bli strammet til i fremtiden, da vil heller ikke det påvirke investeringer i dag. Og da vil vi ha masse investeringer som ikke er tilpasset en lavkarbonfremtid. Det vil gjøre det veldig tungt å stramme til politikken på et senere tidspunkt, fordi at det vil være veldig mye økonomisk kapital som er bundet opp i forretningsmodeller som ikke er tilpasset lavutslipp. Så det er jo viktig liksom, å tenke at ja, finansnæringen har en utrolig viktig rolle, men det erstatter ikke politikk. Det forsterker virkningen av politikken, og hvis politikken er troverdig, så får man mye ekstra drahjelp fra måten finansmarkedene virker på, for de virker jo gjennom forventninger til fremtiden. Og det kunne vi jo snakket veldig mye om politikken er troverdig eller ikke, men ser man på tallene, så går det jo saktere enn man trenger når det kommer til klimagassutslipp. Så løftene finnes jo i veldig mange varianter og former, og har vært der lenge. Men Bjørn Samset, som da er klimaforsker på CICERO, sa jo på radioen i går at man kunne klart å nå klimamålene hvis man hadde begynt for 10 år siden, med de planene man hadde da, 10-15 år siden. Så du stresser jo her ganske mye dette med at det finnes ikke noe sånn der smooth, veldig enkel løsning, og ting kommer til å måtte gå veldig fort. Men vi skal, for dette må vi snakke mer om en annen gang. Men vi kan gå inn på dette med taksonomien litt grann først, for det har kommet inn noen spørsmål om det, både på e-post og så nå her i chatten. Så bare skriv inn spørsmål dere som har. Det er en dame som spør, jeg opplever at det er til dels svært forskjellige tolkninger av hva som legges i EUs taksonomi sine kriterier i forbindelse med det som kalles lock-in-effekten. Kan du gi din tolkning av det? Jeg vet ikke om jeg har noen egen tolkning å komme med, men det er en veldig viktig effekt som egentlig er relevant for å skjønne litt mer av dilemmaen i klimapolitikken. Så bare for å si hva er det dette handler om. Jeg sa at taksonomien i utgangspunktet var jo et forsøk på, eller er et forsøk på, å si er noe grønt eller er det ikke grønt. Og så var det en politisk debatt som alle fikk med seg i vinter om skal atomkraft være med og skal gass være med. Er det innenfor eller utenfor? Og jeg tror den debatten viste at det er veldig vanskelig å være å operere med bare to kategorier. Er det grønt eller er det ikke grønt? Er gass grønt? Og svaret er at vel, det er jo ikke, det hører jo ikke hjemme på lang sikt i et nullutslippssamfunn. Men det gir jo noen øyeblikkelige gevinster i form av lavere utslipp hvis det er erstattet kull. Så hvordan skal du balansere de to? Og svaret ble jo at man nå arbeider med en mellomkategori som ikke er grønn og som er noe midt imellom. Jeg tror en kanskje interessant parallell her er litt hvordan man har tenkt på dette når det gjelder såkalte grønne obligasjoner. Og du nevnte CICERO her. CICERO har jo også et datterselskap som er CICERO Green Bonds, som er verdens største nå utsteder av såkalte second opinions, altså uavhengige bekreftelser av grønne obligasjoner. Og rammeverket deres heter Shades of Green. Og det og da er det liksom forskjell på noe er mørkegrønt og lysegrønt. Og jeg tror det er litt kanskje der vi må tenke. Jeg tror erfaringen med den første iterasjonen på en måte, av taksonomien var at det er ikke så lett å si at det er enten eller. For det finnes en del mellomting her. Og tidsdimensjon er ekstremt viktig. Så for å ta gass som et eksempel. Hvis det du er opptatt av er å redusere utslippene de neste 5 årene, så er gasskraft et godt alternativ. Det er en kjent teknologi, lett å bygge ut, og man får mye sånn quick wins. Men når du først har bygget dette gasskraftverket,
så med en teknisk økonomisk levetid på, jeg vet ikke, 30-40 år etter han, så er det jo lite sannsynlig at det blir stengt ned i 2040, eller 2045, eller 2050. Selv om det burde det for å nå klimamålene? Hvis, og nå kommer vi til neste punkt, ja, hvis du ikke har for eksempel CCS. Så noe av det som er vanskelig teknisk her med det såkalt lock-in, er å vurdere hvilke kriterier skal man sette for at det er troverdig nok at man kan håndtere utslippene på et fremtidig tidspunkt. Du skyver jo på en måte en slags teknologisk gjeld foran deg. Du krever at du må håndtere disse utslippene på et fremtidig tidspunkt. Vi har jo en tilsvarende diskusjon egentlig i Norge, knyttet til elektrifisering av sokkelen. Det er jo også et eksempel på et tiltak som har en åpenbar positiv effekt på utslippene på kort sikt. Men det gjør jo også at når disse plattformene er elektrifisert, så vil jo ikke kvotemarkedet og høyere CO2-avgifter bite på produksjonen. Og vi risikerer jo at det tiltaket gjør at vi forlenger den økonomiske levetiden til disse feltene lenger enn det det ellers ville vært. Så jeg tenker at det kanskje dypest sett handler om tidsperspektivet som klimapolitikken opererer under. Hvis vi blir for nærsynte, så gjør vi kanskje ting som er veldig bra på kort sikt, men som har noen dårlige virkninger, eller i hvert fall vanskelig håndterbare virkninger på lang sikt. Det er jo andre tiltak som virker motsatt. Vi har tiltak innenfor skog, som ikke gir noen quick wins akkurat, og som kanskje i noen tilfeller gir økt utslipp på kort sikt, men som kan være veldig nyttige tiltak og gode tiltak på lang sikt. Så mye av dette handler kanskje om at vi blir litt nærsynt i klimapolitikken og ikke i tilstrekkelig grad tar inn over oss den lange tidshorisonten som vi må tenke på for å løse dette problemet. Ja, og det er jo politikkens evige dilemma det der, men det kan vi komme tilbake til en annen gang. Vi skal ta et taksonomispørsmål til. Taksonomiforordningen sier at selskapene også skal rapportere tall for investeringskostnader, altså CAPEX. Selv om taksonomien ser på aktivitetsnivå, blir ikke CAPEX også en indikator for fremtiden til selskapet, altså at taksonomien også er fremoverskuende? Det kan du si. Den er også fremoverskuende, men jeg prøvde liksom å kontrastere med TCFD, som på en måte er egentlig bare fremoverskuende. Taksonomien handler jo om egenskaper ved den aktiviteten du har i dag. Og så tror jeg når du bruker taksonomien i praksis, så vil du jo se på hvordan selskaper fordeler sine investeringer og sin aktivitet på ulike kategorier over tid. Så ja, investeringsnivåene vil jo si noe om det, men det er jo ikke nødvendigvis en veldig klar link mellom investeringsnivå og fremtidig utslipp, hvis det er klimakriterier vi ser på. Og jeg tenker at TCFD-rammeverket er nok et rammeverk som mer eksplisitt adresserer selskapenes strategi og planer for fremtiden. Og så har vi forsterket det i høst, hvor vi sa at vi venter ikke bare en sånn stresstest, men vi forventer også at selskapene skal legge frem det vi kaller en transition plan, med andre ord en langsiktig plan for hvordan de skal komme ned i netto null. Det er jo en viktig øvelse for selskapet. Det er en veldig viktig øvelse, og da får du det dynamiske perspektivet mye tydeligere inn. Du nevnte dette med skog, jeg har også fått inn et spørsmål her. Og hvordan tas det lange og korte perspektivet innen skogbruk inn i taksonomien? Er de ferdigtenkte der? Nei, det vet jeg ikke om vi er, og dette er jeg ikke en ekspert på. Jeg tror at skog er et eksempel på tiltak som, altså det er jo en egen, det som fagspråket heter LULUCF, Land Use Change og Forestry, som er på en måte innenfor klimapolitikken en egen kategori. Jeg må innrømme at jeg ikke er noen ekspert på hvordan skogbruk er innenfor taksonomien, men innenfor klimaavtalene så ligger jo dette inne som en egen søyle.
Og det er jo helt riktig at, som jeg også sa i sted, at det er en helt annen type tidsdimensjon på tiltak innenfor skog. Det tar liksom 10 år før den vokser til. Mange tiår, ja. Og, sånn at du må anvende en helt annen tidshorisont for å vurdere de tiltakene. Og jeg tror noe av utfordringen er kanskje at den type tiltak lett blir nedprioritert. Fordi at man fokuserer veldig mye på hvordan skal vi løse, liksom, hvordan skal vi få ned utslippene neste år. Og det kan gi en litt sånn utilsiktet vridning kanskje i hvordan vi tenker på. Og så får jeg lese meg opp på skog og taksonomien til neste gang vi møtes. Det kan vi komme tilbake til. Så er det en som skriver her, takk for spennende presentasjon og samtale. EU har foreslått krav om transition plans i flere av sine regelverk på bærekraftig finans som du var inne på. Samsvarer dette da med TCF sine krav om slike planer? Det hadde vel egentlig også svart på. Ja, det er jo meningen. Jeg må nok si TCF det, og kanskje si også, ikke bringe inn enda mer akronymer her, men en av de viktigste utviklingstrekkene nå de siste på rapportering er opprettelsen av det som heter ISSB, International Sustainability Standards Board. Så de av dere i finansnæringen som jobber med regnskaper vil kjenne til IFRS, som er på en måte regnskapsstandard som vi bruker i Norge og de fleste, nesten alle land i verden unntatt USA, som har egentlig sitt eget, men som likevel ligner en del. Så regnskapsområdet er jo faktisk et område hvor vi gjennom markedet, industristandarder, faktisk har fått til standardisering globalt. Så innenfor finansnæringen, eller unnskyld, for finansregnskap, og så har vi IFRS-standarder, som er i praksis globale regnskapsstandarder. De forvaltes av en stiftelse, IFRS Foundation, og har en styringsstruktur som gjør at det er brukerrepresentasjon og så videre i videreutvikling av standardene. ISSB er nå etablert som på en måte en søsterorganisasjon til IFRS under den samme paraplyen. Det betyr at vi skal utvikle bærekraftsrapporteringsstandarder som er parallelle med de tradisjonelle IFRS-regnskapsstandardene. Det høres jo veldig fornuftig ut. Dette er veldig fornuftig og veldig bra, og jeg vil si noen av de største endringene i, når det gjelder regnskap og regnskapsstandarder på kanskje 100 år. Og de har publisert, altså ISSB har publisert et utkast til en generell standard for bærekraftsrapportering, og i tillegg en temabasert standard på klima. Og så skal det bygges på flere temabaserte standarder med denne generelle bærekraftstandarden som såle. Begge disse utkastene de finnes nå, og jeg tipper at de blir vedtatt allerede i år. Og de bygger på den samme strukturen som TCFD. Jeg tror TCFD gradvis vil bli faset ut i den formen det har nå, og erstattet av en standard som er på en måte parallell til IFRS-standarden, hvor du har en klimastandard. Og som man ikke kan velge å bruke, men må. Det er neste punkt. Altså, IFRS er jo i Norge lovfestet gjennom EØS-avtalen, fordi at det er en EU-standard. Og brukes jo av de fleste større selskaper. Ikke alle, for det er selskaper over en viss størrelse bruker IFRS. Men jeg tipper at disse ISSB-standardene ganske snart blir obligatoriske, og da har vi innført dette en global standard obligatorisk for alle som bruker IFRS. Og så var spørsmålet liksom, i forhold til EU. Det vi har opplevd i arbeidet med disse standardene globalt, og jeg har jo jobbet ganske mye med ISSB for at PRI har vært en del av den prosessen, det er at det er et stort strekk i laget mellom EU, som ligger på en måte langt foran alle andre nå, og er desidert på en måte, de mest ambisiøse på dette området globalt, og en del andre land som ligger et stykke etter. Og så tror jeg på en måte ISSB-arbeidet og standardene, de har liksom lagt seg
litt i, ikke så, de er ikke så ambisiøse som EU, men ligger kanskje litt sånn mer i midten. Så jeg tror realistisk sett at vi vil få en global standard som er mer ambisiøs enn det som er i de landene som ligger lengst etter i dag. Litt mindre ambisiøs enn det EU ønsker seg, og at EU vil komme med noen EU-spesifikke tillegg til standarden som utfyller, men forhåpentligvis da bygger på det samme grunnlaget, og at det blir noen EU-spesifikke tilleggskrav til rapportering, men slik at alle bruker det samme systemet i bunn, og så kommer EU med sine krav på toppen av det da. Ja, det er jo en fordel å ikke ha alt for mange systemer. Det er nettopp det som er, har vært utfordringen, at dette har jo vært har sammenlignet det tidligere med at det er liksom som et hus hvor du har bygget på rom for rom når du trenger mer plass, uten å ha liksom en tegning for hvordan hele huset skal se ut. For vi har jo veldig mange standarder, vi har på klima da, som vi har snakket om i dag, TCFD. Vi har hatt på vann, og vi har hatt på en hel rekke andre temaer. Og dette har jo vokst veldig nedenfra og opp. Det har jo vært initiativer, folk som har tenkt, nei, vi trenger bedre rapportering på dette området. Og så har de skaffet litt penger, og så har de skaffet noen sponsorer, og så har de jobbet med dette og utviklet et rapporteringsrammeverk og fått noen til å begynne å bruke det. Så det har jo vokst opp veldig sånn organisk, egentlig, og vært mye bra initiativer. Men ingen har sittet på toppen og sagt, ja, men dette er liksom hele systemet, sånn bør alle disse bitene passe sammen. Og derfor har vi jo fått en flora av overlappende rapporteringsrammeverk innenfor bærekraft, som har vært veldig forvirrende for de aller fleste. Og nå begynner vi litt i andre enden, og prøver å lage noen felles prinsipper, en overbygning, og så begynne liksom med en ordentlig grunnmur, i form av en generell standard for bærekraftsrapportering som blir global. Og så skal vi bygge på moduler på toppen av den, som er bygget på samme prinsipper. For vi har ikke hatt felles standarder, ikke noe felles terminologi, ikke felles sektordefinisjoner. Sånn at alle disse standardene vi har ikke liksom, vært kompatible. Og det har skapt ekstremt mye frustrasjon, tror jeg, hos brukerne, og gjort det veldig vanskelig for folk også, å skjønne hva som egentlig rapporteres. Ja, også mye arbeid, men det kan vi komme tilbake til. Et neste spørsmål er, hvordan bør norske finansinstitusjoner eller Norges Bank, Finansdepartementet, fastsette delmål på veien mot å nå det langsiktige målet om netto null utslipp av klimagasser i sine porteføljer innen 2050? Ja. Så dette, her finnes det nå en del materiale, så jeg kanskje anbefaler å lese på sidene til det som heter Net Zero Asset Owner Alliance. Og så er det også noe som heter Net Zero Investment Manager Alliance. Men særlig Net Zero Asset Owner Alliance har jo kommet ut med en del konkrete råd og et rammeverk for dette, hvordan de rapporterer. Og det er jo et investorinitiativ som også PRI, vi har jo sekretariatet for det og har jobbet med dem om å utvikle dette. Så det ligger jo mye materiale der som jeg tenker er et godt utgangspunkt. Og så får jeg jo reklamere litt kanskje for den rapporten som vi laget om klimarisiko i oljefondet, for der ga vi en del råd om disse tingene. Men jeg vil si at dette er krevende. Et av de områdene hvor jeg kanskje håpet at TCFD skulle komme litt lenger, var å gi råd om hvordan ser relevante måltall for klimarisiko i en finansportefølje ut. Og når vi begynte å grave i det, så fant vi ut at dette var nok mer komplisert enn vi kanskje hadde sett for oss. Og i stedet for å komme med noen råd om det i fjor høst, så kom vi med en høring. Og så holder vi på å sortere gjennom det materialet. Og så kommer det kanskje noen mer konkrete råd senere. Men i denne omgang så gjorde de ikke det. Men du nevnte dette utvalget som du var leder for, altså oljefondets klimarisiko. Det er en veldig bra rapport, den er godt skrevet og lett tilgjengelig, så jeg bare anbefaler den. Og du holdt jo også da et foredrag som man kan finne på klimastiftelsen.no under presentasjoner, der du la frem den, så den kan man bare finne der og se igjennom både videoen pluss plansjene, så anbefaler det også. Så er det et spørsmål til. Nå ble jeg plutselig glad for at jeg hadde sagt at vi kanskje kunne gå litt over tida, for det gjør vi nå, men vi har noen spørsmål til. Det har kommet inn veldig mye bra her.
Man kan få inntrykk av at finans og investorer primært er opptatt av mest mulig avkastning. I hvilken grad er det slik, og eller eventuelt endres til mer altruisme med tiden, tror du? Dette var jo 1000 kroner spørsmålet, men veldig viktig. Det er et viktig spørsmål. Men jeg tror når du snakker om avkastning, så tror jeg det er veldig viktig å si at det spørsmålet har også en tidsdimensjon. Så jeg har jo jobbet en del med større investorer. Jeg kan reklamere litt da, for å si at jeg sitter i styret i Storebrand. Men det er et eksempel på et selskap som har jobbet mye med klima. Men Storebrand selger jo tjenestepensjon. Og fra, hvis vi får inn en kunde som er nyutdannet, begynner å jobbe og får sin første tjenestepensjon, la oss si at de er i midten av 20-årene, og så skal de ha pensjon, skal de betale inn på den, og så skal de begynne å få pensjon når de går av med pensjon, og så lever de til de er 80-90 år. Så er det klart at den kunden er kunde i Storebrand i flere ti år. Og i løpet av den perioden så skal vi altså løse dette klimaproblemet. Sånn at fra et finansielt synspunkt så handler jo dette også om hvordan skal du ta hensyn til en type risiko som er relevant for forvaltningen av pensjonskapital over en periode på mange ti år. Og det samme gjelder jo oljefondet, som jo i prinsippet har et evighetsperspektiv. Så de fleste fond og pensjonsfond, de opererer jo ikke vil si på basis av altruisme, men de opererer på basis av at risikoen for dem, den relevante risikoen, er mye mer enn bare det som kan treffe avkastningen det neste kvartalet. Mm. Det er ikke slik at man kan tenke kortsiktig på dette, men man må tenke på hvordan kan vi bidra til å løse dette klimaproblemet på en måte som gjør at vi ikke står overfor den type risiko som vi snakket om, med for eksempel brå omstilling. Hvordan kan vi understøtte en styrt omstilling til et lavutslippssamfunn på en god måte? Da bevarer vi mest mulig verdiene i vår portefølje, og en del type sånne resonemanger hadde vi også i denne rapporten om oljefondet. Altså samfunnsansvar på høyt nivå, egentlig? Ja, men jeg tenker at her egentlig så føler jeg at finansnæringen har veldig sammenfallende interesser med resten av samfunnet. For det er i finansnæringen, og særlig langsiktige investorer har en egen interesse av at vi løser dette problemet på en god måte. Den verden som ikke når klimamålene er ikke en god verden å investere i. Så jeg føler at her er det veldig stort sammenfall. Men så er det også sånn at jeg tror investorer begynner å tenke mer på generelt, ikke bare på klimaområdet, men generelt på hvordan påvirker vi verden gjennom de investeringsvalgene vi gjør. Og jeg begynte jo med å si disse pilene, ikke sant? At hvordan påvirker vi klima, og hvordan påvirker klima oss? Egentlig kan du generalisere det og si at det handler om egentlig alle typer bærekraftsmål. Hvordan påvirker vi verden, og hvordan kan verden påvirke oss? Og det jeg tror vi mange skjønner etter hvert, er at hvis det er et selskap, en forretningsmodell, en investor, som har veldig stor negativ påvirkning på verden, så innebærer det også en finansiell risiko. Sånn at disse tingene henger sammen. Og jeg tror, for å komme tilbake til disse rapporteringsstandardene, jeg tror vi vil se også at vi får mer krav om på en måte eksplisitt å vurdere den type risiko. I dette utkastet da, til en generell bærekraftstandard, så er det også krav til det som heter materialitetsvurderinger. Ikke sant? Det er et fint ord for å si hvor viktig er denne typen risiko. Og der er akkurat dette beskrevet. Og det står at du skal gjøre rede for hvordan du påvirker omverden hvis det er hvis det kan ha representerer finansiell risiko for deg. Så jeg tror disse perspektivene på altså, hvordan du påvirker verden og hvordan verden kan påvirke deg, de er ikke adskilte siloer. De henger nært sammen, og jeg tror dette nye rapporteringsrammeverket, det erkjenner det på en mye mer eksplisitt måte og stiller mye mer krav til at folk skal rapportere om den dimensjonen ved det de gjør. Da
Da får man mye mer kunnskap også, innsyn. Ja, det gjør man, men jeg tror det også er viktig å, for alle som har jobbet i en organisasjon vet at som det heter what gets measured gets managed. Hvis du skal rapportere om noe, da må du ha et system som gjør at du kan rapportere, og da må du begynne å følge det. Så det er sånn at det at du skal rapportere om noe, det endrer adferd hos den som skal rapportere. Så jeg tror på dette på klimaområdet for eksempel, det, TCFD, det at vi lager et rammeverk som gjør at folk skal rapportere om bærekraften i sine forretningsstrategier, det gjør at de endrer strategiene sine for å bli mer bærekraftige. Så det påvirker hvordan bedrifter tenker. For hvis et styre skal kunne rapportere om dette, så vil de begynne å stille spørsmål. Ja, men hvor robust er egentlig strategien vår? Og så ber de, så sender de beskjed nedover i systemet om at ja, dere må lage en analyse. Dere må komme opp med noen alternativer. Vi må ta det på vår strategisamling. Og så bestemmer de sånn at dette påvirker faktisk hvordan bedriftene oppfører seg over tid. Jeg kom bare på, jeg gjorde et intervju med Sparebanken Vest, tre av lederne der forleden, om taksonomien. Og det er jo sånn at i taksonomien så skal man jo oppgi, hvis man er et stort finansselskap, hvor stor brøk eller andel av utlånene dine som er grønne. Ja. Og dette har det ført til at de nå sitter, de 300 som jobber i personmarkedet, sitter da og lærer seg hvordan de kan få boliglånene til å bli mer grønne. For når du har en andel av 75% boliglån, hvis ikke den er grønn, så får man jo en veldig lav brøk på sin grønne andel. Og da liksom, tenker jeg at taksonomien er med også på å få folk til å investere i energieffektivisering og den type ting. Men du får ikke lov til å kommentere det, Martin, for nå går tida ifra oss her. Jeg bare tenkte på, det falt meg i hodet da du nevnte dette. Det var ett spørsmål som vi kan stille til deg nå, så kan vi få inn neste person som skal være med og avrunde om et øyeblikk her. Kan du raskt si noe om hvor raskt en begynnende global redusert etterspørsel etter fossil energi vil gi alvorlige effekter for norsk olje- og gassvirksomhet? Nei. Så er man tilbake til hjemlige forhold. Nei, dette er et vanskelig. Så det er to dimensjoner. Det ene er den globale dimensjonen, og der tror jeg at det vi ser på olje og gass ser litt ulikt ut. Og det er mange måter den omstillingen kan skje på. Olje er jo også et produkt som brukes som råvare i mye industriproduksjon. Så det er jo en ting er hva som skjer med olje som brensel, en annen ting er jo hva som skjer råvare i industriproduksjon. Olje er et globalt produkt. Gass er jo dels et globalt produkt gjennom LNG, men også i stor grad et regionalt produkt. Og jeg tror på gass ser vi også nå at krigen i Ukraina fører til langt større fokus på energisikkerhet. Og det betyr at jeg tror at det gjør det enda vanskeligere å si, bruke liksom et generelt globalt bilde for gassetterspørsel, og så bruke det direkte til å si noe om etterspørsel etter norsk gass. Hvis russisk gass virkelig skal erstattes, slik det nå har ambisjoner om, så vil jo norsk gass bli vesentlig mer konkurransedyktig. Så dette er krevende spørsmål, og det finnes jo veldig mange som lager scenarier for dette, og de scenariene vil jeg si som viser jo generelt at kull må fases ut, olje må reduseres kraftig, men scenariene for gass spriker veldig. Og er også veldig avhengig av teknologiutvikling på karbonfangst og lagring. Dette er vanskelige spørsmål, men det er jo helt sentrale spørsmål for Norge og Norges omstilling. Og ikke minst da også for finansnæringen og de utlånene de har. Det er jo mange finansinstitusjoner i Norge som har en stor eksponering mot denne sektoren, så det er jo veldig viktig å skjønne det bildet på en god måte. Tusen takk skal du ha, og velkommen tilbake. Da går vi over på neste mann, for du, før vi runder av, så skal vi ha en kjapp oppsummering med deg, Dag Arne Kristensen, for du leder arbeidet her i Finansforbundet med politikk og organisasjon. Og det er jo ingen tvil om, når man har hørt på Martin Skanke her, at ledere og ansatte i finansnæringen har fått og kommer til å få enda mye mer nytt å forholde seg til. Og en viktig funksjon når pengene skal kanaliseres til det grønne som det skal. Og det havner da på bordet til ledelse og ansatte i finans. I hvilken grad har dette, motivert de ansatte og ledelsen til å skolere seg inn i det grønne arbeidet?
tror det er en stor motivasjon i forhold til å gjøre det. Både EUs ambisjoner, de norske ambisjonene, og særlig også taksonomien, utfordrer oss på mange måter, og det har vi sett at næringen tar på alvor. Det har skjedd et voldsomt skifte de siste årene med at man har lagt inn bærekraft og klima mye tydeligere i sine strategier, og dere har vært innom ulike temaer her som viser nødvendigheten av det, og det viser betydningen til finansnæringen i det skiftet, og det har gjort at svært mange jobber veldig, veldig målrettet med å finne, og vi ser jo bare engasjementet rundt å delta på aktiviteter som dette er økende blant de som jobber i næringen. Og så er det jo sånn at dere tidligere har vært kritisk til utdanningsinstitusjonene i Norge og ment at de har kommet for kort til å utdanne, altså gi studentene den kompetansen som trengs for å være med på å finansiere det grønne skiftet. Ja, det har vi, og vi har utfordret både myndighetene gjennom dialog vi har med myndighetene, men også direkte mot utdanningsinstitusjonene, at de styrker dette arbeidet. Og det vi ser i Norge, som vi også har tatt i ordet for tidligere, det er å styrke innsatsen rundt finansforskning. Det er ikke mye av det i Norge, og vi trenger å styrke det. Og et eksempel som vi nevnte senest i forrige uke, da vi var i høring til Finanskomiteen, det er å lage et kompetansesenter for bærekraftig finans, for å samle sammen ressursene, for å utvikle læringsverktøy, for å utvikle informasjonsmateriale, for å utvikle kunnskapen samlet. Vi ser klynger og initiativ som det er for eksempel i Sverige og i England, og vi ser behovet for det i Norge for å på en måte gi den kunnskapen videre inn i utdanningssystemet. Så her er mye kunnskap som har hentes inn, og i det tempoet som blant annet Martin Skanke viser til, så er det ytterligere behov for å samordne ressurser i Norge. Så skal vi ned på kundenivå. Det er jo i forbindelse med taksonomien, så er det jo kommet et krav om at ansatte i finans nå må kartlegge kundenes preferanser innen bærekraft. I forbindelse med for eksempel rådgivning til investering eller la oss si pensjonsordninger da. Og dette er endringer som er en del av tiltakspakker fra EU-kommisjonen da, for å bidra til økt kapitalflyt inn i det grønne. Hvordan arbeider dere med tema som dette? For det er jo ikke noen liten ting det å skulle utdeske dette fra kundene. Nei, og det er noe som vi tidlig fulgte med på, den lovutviklingen som kom fra EU, og hadde både en dialog med, gjennom våre internasjonale organer, men også samarbeidet sammen med Finans Norge. Vi samarbeider med Finansnæringens autorisasjonsordning, vi samarbeider med ulike aktører for å spre kunnskap om hva det betyr for meg og deg i forhold til den rollen. Når vi er tilbake til kompetanse igjen, og de tilbudene som finnes i forhold til meg som rådgiver, hva møter meg av nye krav, og hvordan skal jeg omsette det? Så det er ny kompetanse som må bringes ut til de som sitter og jobber mot kunden. Så var jeg inne på dette med at jeg intervjuet tre av lederen i Sparebanken Vest for en liten stund siden, og om dette med grønne boliglån. Hvis man hadde snakket om dette for 3 år siden, så ville man tenkt at dette ble alt for detaljert. Men så har det skjedd så veldig mye. Og hva tenker du dette sier om rollen til finansnæringen? Det sier at vi er en utrolig sentral aktør i forhold til. Og jeg synes Skanke sa det veldig bra tidligere. Samspillet mellom de ambisjonene som politikerne legger, og den rollen som finansnæringen kan spille, er utrolig viktig. Så vi har en sentral rolle både i forhold til å allokere penger, i forhold til å gi råd, og i forhold til det som skjer på skadefronten. Så vår næring er en utrolig sentral aktør i forhold til de endringene som vi skal gjennomgå nå. Jeg tror vi blir nødt til å runde av. Klokka er 12.13, og bare ville minne om at dere i Finansforbundet har jo stadig seminarer og webinarer. Og i morgen så har dere et webinar som heter «Hvordan screener vi kunder på bærekraft?». Og det er Line Asker fra DNB og Bente Sverdrup fra Gjensidige som da skal ha en samtale om dette. Påmeldingsfristen er visst nok i dag, men ja, prøv å hive dere rundt og melde dere på hvis dere har tid. Og tirsdag neste uke så har Klimastiftelsen en klimafrokost i Oslo med tema «Fare for global matkrise. Hva kan og bør Norge gjøre?» Og der er påmelding via klimastiftelsen.no. Husk at du også kan abonnere på nyhetsbrevet Klima og Finans, og du kan melde deg på ved å svare på den e-posten som jeg sender ut en gang i løpet av morgendagen. Og der får dere opptaket fra i dag, og så får dere presentasjonen til Martin Skanke, og altså muligheten til å melde dere på vårt nyhetsbrev, som vi har i forbindelse med at vi da mottar støtte fra Finansmarkedsfondet, som er våre gode bidragsytere her. Så tusen takk for i dag, alle sammen. Så ses vi vel.